Dukken i gresset. Det var en gang en konge som hadde 12 sønner. Da de ble store, sa han til dem at de skulle dra ut i verden og finne seg en kone. Men hun skulle kunne spinne og veve og sy en skjorte på en dag, ellers ville han ikke ha henne til sønnekone, sa han. Hver av dem ga han en hest og en ny rustning, og så dro de da ut i verden og skulle lete etter koner. Men da de var kommet et stykke på veien, sa de at de ikke ville ha med seg Askeladden, for han dudde ikke til noen ting. Ja, Askeladden måtte bli igjen, han, det var ikke noen råd for det, og han visste ikke hva han skulle gjøre, eller hvor han skulle vende seg. Han ble så sørgmodig at han steg av hesten og satte seg i gresset til å gråte. Men da han hadde sittet en liten stund, begynte en av tuene i gresset å røre på seg, og frem av den kom en liten hvit ting. Og da den kom nærmere, så Askeladden at det var en nydelig liten pike, men hun var så ørende liten. Hun gikk bort og ba om han ikke ville komme ned og se til dukken i gresset. Jo, det ville han, og det gjorde han også. Da han hadde kommet der ned, satt dukken i gresset på en stol. Hun var så deilig og pyntet, og så spurte hun Askeladden hvor han skulle hen, og hva æren han reiste i. Han fortalte da at det var 12 brødre av dem, og at kongen hadde gitt dem hest og rustning og sagt at de skulle reise ut i verden og finne seg en kone, og hun skulle kunne spinne og veve og sy en skjorte på en dag. Men vil du gjøre det, og vil du bli konen min, så vil jeg ikke reise lenger, sa Askeladden til dukken i gresset. Jo, det ville hun gjerne, og hun skyndte seg med å få spunnet og vevet og sydd skjorten. Men den ble så forørende liten. Ikke lenger enn som så. Denne skjorten reiste nå Askeladden hjemme, men da han kom frem med den, var han skamfull fordi den var så liten. Likevel sa kongen at han skulle få henne, og så reiste Askeladden lystig og glad tilbake for å hente den lille kjæresten sin. Da han kom til dukken i gresset, ville han ta henne opp på hesten til seg, men nei, det ville hun ikke. Hun sa hun ville sitte og kjøre i en sølvskje. Og hun hadde selv 2 små hvite hester som skulle dra henne. Så reiste de av sted, han på hesten og hun i sølvskjeen, og hestene som dro henne var 2 små hvite mus. Men Askeladden holdt seg alltid på den andre siden av veien, for han var redd han skulle komme til å ri inn på henne, hun som var så ørende liten. Da de var kommet et stykke på veien, kom de til et stort vann. Der ble hesten til Askeladden redd, skvatt over på den andre siden av veien og veltet skjeen, så dukken i gresset falt i vannet. Askeladden ble så ille ved, han visste ikke hvordan han skulle få henne opp igjen. Men om litt kom det en havmann opp med henne, og nå var hun blitt like så stor som et annet voksent menneske, og mye, mye deiligere enn hun var før. Så satte han henne frem for seg på hesten og red hjem. Da Askeladden kom dit, var også alle brødrene hans kommet med hver sin kjæreste, men de var så stygge og fele, og så slemme, at de hadde vært i luggen på kjærestene sine på veien. På hodet hadde de noen hatter som var malt med tjære og sot, og så hadde det rent av hattene nedover ansiktet på dem, så de var blitt enda styggere og felere. Da brødrene fikk se kjæresten til Askeladden, ble de avindsyke på ham alle sammen. Men kongen ble så glad i dem begge, at han jaget de andre på dør, og så holdt Askeladden bryllup med dukken i gresset, og siden levde de både godt og vel i lang, lang tid, og er de ikke døde, så lever de ennå.